Mathias Bergseth har lagt ut følgende beskjed på Facebook-gruppa vår i Matt100. Mathias Bergseth er journalist i NRK Møre og Romsdal. Og han lager en reportasje om nettbaserte studier, sånn som vi har her på Matt100 og HimoldX. Og han ønsker å komme i kontakt med og snakke med en student, Matt100-student fra Ålesund eller omegn, som tar faget vårt. Ta kontakt med han direkte. Og det dreier seg om altså er Matt100-studenter fra Ålesund eller i området rundt på Sunnmøre et sted, som er helt avhengig av videoer, og som er helt avhengig av HimoldX. Men også andre som ikke har muligheten til å komme til Molde på daglig basis og være fysisk til stede, og som har lang reisevei, og dermed helt avhengig av HimoldX og video, kan gjerne også ta kontakt direkte med Mathias Bergseth for å høre med han, slik at vi kan lage en god reportasje. Og enten på Facebook direkte, eller sende en mail, eller dere kan ringe til. Så vi håper at noen kan bli med, så blir dette her en artig reportasje på NRK Møre og Romsdal.